Hva det som vilt med den bilen her egentlig? Nå ikke jeg noen bilekspert da, men den veldig fin. Det jo... den hvit. Den hvit og veldig fin. Og du sa at jeg kledde hvit bil, jeg tenkte litt sånn sølv. Ja, kanskje jeg gjør det. Jeg tenkte først at det var litt sånn for jolte, men så tenker jeg også at det jo litt kult også. Så den veldig fin, og så lager den ikke mye lyd, og så den veldig god å kjøre. Du merker det at du sitter på meg, du tenker at jeg en supersjåfør. Mm. Det jo også for så vidt, men ja. Ja min, jeg har jo funnet ut at min suksessfaktor I kyrsting å fokusere minst mulig på kyrsting. Derav, for eksempel da I VM, fokuserte mye på opplysning av hus. Lite på kyrsting, slapp å være nervøs, gikk kjempebra. Vil du si at du har en tendens til å overtenke ting, eller? Det jo klart at jeg går jo inn I ting. Det jo ingen, det ikke noe hemmelighet. Så det kan jo bli litt intenst av og til. Det kan bli litt mye. Jeg innrømmer det. mm. Så vidt. Tenker du at det påvirker de rundt deg, eller det mer noe du bare holder inn I deg? Jeg jo kjent for å være liksom ganske sånn, sånn følelsesløs, da. Faktisk. Viser ikke så mye følelser og sånn. Ja. Så det nok ingen som merker det, nei. Ok, nå vi I koronatestkø her. Ragnar, fysen vår, har full kontroll. Vi må teste I bilen, fordi vi fortsatt I karantene. Så vi kjører liksom inn, drive-in, testing. Og åpner nesa litt, liksom. Hello! Jeg føler jeg oftere på drive-in korona enn på drive-in på Mac-eren, egentlig. Ja. Gå tilbake over, og så puster igjen av munnen til nesa di. Åh! Kjempeblikk! Åh! Takk! Ha det! Jeg fortsatt støl I biceps. Skjønner ikke hva jeg gjort. Skal jeg si hvor vi skal? Skitur! Off-season! Da har jeg hatt en halv dag off-season. Smellen et faktum. Begynte å kjede meg. Så hva skal vi? Vi skal på vintertur til Koya. Overnatte. Spise taco. Og så bare skli ned I morgen tidlig. I soloppgangen. Ja. Pakka sekken. Men jeg har jo det meste der oppe. Så det egentlig bare mat. Så det blir veldig lett sekk I morgen tidlig. Har jeg noe mellom tennene og sånt? Nei? Nei. Jeg kom på... Jeg har jo ikke vært på Koya på vinteren. Jomfrutur på vinteren. Til Koya. Jeg jo ikke hjemme på vinteren, ikke sant? Var det bra? Ja, når vi har gått oppover her nå, så plutselig folk bare sånn... Heiet og... Heia Ingrid! Og jeg bare... Heia! Dere også! Jeg vet ikke hva jeg skal si. Men det veldig hyggelig da. Hvordan vet de hvem jeg Hører de deg? Ja. Det nok det, ass. Ever since I was a child I've been living my life wild Like a wolf I howl at the moon Just dancing Koya-taco. Ser du den? Mm. Altså, det, taco godt uansett. Men på koya, enda bedre. Mm. Og så det viktig å ikke bli liksom, når man spiser godt. For etterpå så blir det jo kinasjakk. Da det viktig liksom, å ha riktig blodsukker og roa, da. For det kan jo bli dårlig stemning. Helt sant. Så egentlig det jeg lader opp til nå, da. Hva tenker du? Tenker at du har konkurranseinstinkt til alt du vet? Somewhere across the magic mountain
counter. There is a lady in my dreams. Without her, I'm just a lonesome man. Oh, baby, give me a sign if you hear me. Egentlig er så vaknet opp til. Lukten av frokost. Og kaffe. Jeg sover som stein. Du har det? Ja. Ser man det? Kan man se at dette... Steinsøvn? Ja. Det ser ut som den der grep. Det må jeg bare stå i. Nå holdt jeg på å si. Vegan cowboyfrokost. Men så er det bacon. Det er litt bacon. Bortsett fra det. Jeg har noen håndtrykket kaffe. Og jeg som alltid har melk i kaffen har jeg da med meg det hjemmefra. Sånn. It's all about the details, liksom. Jeg vasker tallerkenen. Du kan slikke tallerkenen. Men jeg kjefter alltid på deg når du gjør det. Så jeg kan ikke gjøre det selv. Det er ikke lov å gjøre hjemme, da. Men på koja er det lov. Hva er det over? Snø og ski fra løypebo 90... 81! Skiforeningens løpebok fra 81. Altså, verden var kulere i 81. Og sjekk... får du med stylen, eller? Her et lys. Sjekk stylen på gutta, liksom. Den rå, ass. Nikkers og striper og... Goals, liksom. Man har heldigvis beholdt det gamle. Man har beholdt kikkertstua. Få er klar over at det også er mulig å overnatte på kikkertstua. I byggets annen etasje er det flere rom der man overnatter i weekends. Det er god avkobling. Man kommer på kort tid vekk fra hverdagen. Trygge det her er helt i vår ånd. Her er godt stell og riktig hyttepreg. Og dagen etter begynner man skituren der den ellers slutter. Bare det er noe spesielt og meget tilfredsstillende. Ikke minst er det godt å bo på kikkertstua for familier, borte fra TV. Altså, wow, det her er jo... Du kunne jo skrevet om koja. Ja, det er jo Weekend Adventure tilbake i... 1981. I gamle dager var det alltid en premie til den løper som kom først søndag morgen. Ungdom sto opp midt på natten og gikk til kikkertstua for å få dagens premie. Ja, dette her var jo helt rått.